Nå lanserer vi i Helsport et helt nytt produkt som gjør at du kan komme deg enda mer ut på tur, eller få med deg enda mer på tur, nemlig en Packraft, som er en litt avansert gummibåt. Her har vi brukt vår designfilosofi og også vår kunnskap om produktutvikling for å utvikle helt fra bånn et helt nytt produkt og tenke litt annerledes enn det andre Packrafter / gummibåter har gjort de siste årene. Den er, som du kan se, relativt liten. Den er relativt lett, drøye 4 kilo. Så dette er noe man kan ha med seg på tur. Enten det er helgetur eller flere dagers tur. Og så er jo et hyggelig pakkvolum, så den er lett å lagre i tillegg. I tillegg til Packraften så har vi også utviklet en pakkbar padleåre. Den kommer i 4 deler som er lett å sette sammen, og hvor man kan vinkle bladene. I utgangspunktet så kan du jo bruke hva som helst av året, men en type kajakkåre er absolutt å foretrekke. Og særlig hvis du skal bære det med deg litt, så er det en fordel at leddene er omtrent like lange og får plass lett utenpå sekken. Packraften kommer pakket sånn som det her i en pakkpose. Pakkposen har en ventildel, så pakkposen fungerer både som pakkpose og som pumpebag, sånn at du kan fylle Packraften med luft via pakkposen. Packraften blir levert med et sete. Vi kommer tilbake til det etterpå. Og så har vi Packraften her. Da har vi en ventil her, en toveisventil, der du har 2 muligheter. Du har en inn og en ut, så her kan man blokke opp begge to. Nå kan man fylle med luft her. Og da tar man pumpebagen, skrur av lokket, og så kan man skru dette i hverandre. Sånn, da er pumpebagen fylt. Pumpebagen har en forlenger, sånn at du kan få fylt opp mye luft som mulig inni. Så denne forlengeren, den ligger bare inn i posen, og så kommer den ut når du åpner opp. Og da er det bare snakk om å fylle luft på den måten her. Så tar det 5-6 minutter. Nå er det omtrent så mye luft vi greier å få inn med pumpebagen. Og da gjelder det å... Da skal man skru pumpebagen ut, og da forsvinner det litt luft. Putte tommeren i, og så har man andre delen av ventilen som så skrus inn. Og da er det en enveisventil, så nå kan jeg pumpe luft inn, og det kommer ikke noe luft ut. Og da må du alltid hjelpe til litt grann, det siste delen. Sånn. Ikke noe luft går ut, og så er det bare å skru igjen. Ventilen er også plassert sånn at den kan komme til ventilen når man sitter i Packraften. Fordi at ofte, hvis det er litt kaldere i vann enn i lufta, så vil det skje endringer på volumet i Packraften, så du har behov for å pumpe opp litt ekstra. Men da kan man bare sitte i Packraften og snu seg rundt, åpne den ytterste skruen på ventilen. Ikke noe luft kommer ut, men du kan pumpe det inn med munnen. Packraften blir jo levert med pute / sete. Har en lang ventil, blåses opp med munn. Og skrur igjen, så holder lufta seg inne. Kommer tilbake til mer funksjoner på puta etterpå, men den går da rett ned i
I packraften ikke noe borrelås, ingenting som behøver å holde den på plass, den holder seg på plass selv. I tillegg til setet så også packraften levert med et integrert spruttrekk, spraydekk, som det heter på godt norsk, som gjør at du ikke blir våt. Jeg skal komme tilbake til hvorfor det faktisk viktig. Det var en av de tingene vi merket når vi begynte å paddle mye med packraft, at vi tenkte at nei, spraydekk det går jo fint uten, men nei, det veldig greit å ha, og jeg skal forklare hvorfor det etterpå. Så da det et integrert spraydekk som man kan åpne, lukke, men det sitter festet foran og bak. Så spraydekket kan rulles helt opp hvis du bare skal fiske eller gjøre ting som hvor du ikke vil bruke spraydekket, så kan det gjemmes unna. Og da spraydekket unna, og du kan gå inn og ut av båten, eller bade fra båten hvis du vil det. Men det altså en del, sitter fast foran og bak. Når du skal ha det på, så det borrelås på sidene. Så det bare opp i borrelåsen. Tilsvarende bak. Der det ikke så mye som skal til. Trykknapp. Trykknapp. Og trykknapp i tillegg til borrelås på begge sider. Sånn. Nå blir du ikke veldig våt, og spraydekket stort nok til at du får god plass til en padlevest, som du selvfølgelig bør bruke, eller skal bruke, når du ute i en packraft. Den også enkelt å åpne. Du har 2 håndtak her, sånn at hvis du får litt panikk, så det bare å ta tak og røske opp. På spraydekket så har vi 2 meshlommer foran, som du kan putte vannflaske eller ting som du vil ha lett tilgjengelig i disse lommene, og stramme igjen. I tillegg så har du også en ekstra funksjon, i og med at du har plass under lommene. Da skal jeg komme tilbake til hva du kan bruke den plassen til, og hvorfor den der. Det neste steg. Nå sitter jeg godt i båten, og jeg sitter på en pute som ekstra høy i forhold til andre puter i packraftet. En av de tingene vi gjerne ville unngå var at du ble sittende veldig langt nede i packraften, sånn at du må heve skuldrene for å paddle. Du skal sitte høyere, sånn at du kan ha en mer avslappet padleopplevelse, og ikke få så mye stress i skuldrene. I tillegg så har jeg veldig god ryggstøtte. Vi har utviklet bakdelen av packraften, sånn at man har en rett rygg, sånn at vi ikke har behov for å ha en ekstra ryggstøtte, som ganske vanlig på packrafter i dag. Her har jeg, den høy opp bak, og jeg har god støtte og kan lene meg godt tilbake. Nå sitter jeg her, og her har vi åra. Igjen så kan man jo bruke en hvilken som helst padleåre, kajakkåre. Men denne har jo det fine at den såpass pakkbar, så den lett å ha med seg på tur. Der har vi åra. Den bladene kan legges i litt forskjellige vinkler, avhengig av om du vil paddle og ha åra opp mot vind, sånn at du ikke får for mye vind, eller om du vil bare ha flat åre. Det ene ikke noe mer riktig enn det andre, og dette en packraft, det ikke en kajakk, så padleopplevelsen jo litt trådere i en packraft kontra en strømlinjeformet kajakk eller kano. Men den god å paddle, men det ikke samme framdriften. Ofte med packraft så du på vann eller en elv, og du skal gå inn og ut av packraften flere ganger.
En ting jo da, hva i 17 gjør man med åra? Den vil du ikke miste, og det å bare legge den fra seg sånn, så kan det være rimelig garantert at du mister den. Derfor har vi disse åpningene under lommene, så her kan du rett og slett bare stikke åra innunder, legge den opp på ventilen, og den stikker ikke unna. Og du kan gå inn og ut av packraften uten å være redd for å miste åra. Da skal vi se litt grann på litt detaljer ellers. Og de tingene vi har gjort for det første, så materialet vi bruker basert på nylontråd, nylon 6,6 som den sterkeste nylontråden. Så har den et belegg både utvendig og innvendig, som gjør den helt lufttett. Det at vi har det belegget både utvendig og innvendig gjør at packraften vil tåle veldig mye mer i forhold til skraper og sånn. Det gjør ikke noe om du skraper en del på utvendig, for du har den ekstra sikkerheten med det ekstra belegget på innsiden. Det en viktig forskjell fra vår packraft til veldig mange andre packrafter. I tillegg så var vi også veldig opptatt av å minimere sømmer, skjøtepunkter. Så vi har færre søm og skjøter på denne enn det som vanlig. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så kan dere bare telle hvor mange det på andre, og så kan dere sammenligne. Jo færre skjøtepunkter du har, jo sterkere det, og jo bedre holder packraften, både fasong og livslengde. Vi har også økt volumet i hele packraften i forhold til den andre. Det gjør den litt tyngre, men det gjør bæreevnen, flyteevnen veldig mye bedre. Så det mye mer stødig, og du har jo et mye høyere, større bakparti, noe som gjør at du faktisk kan sitte oppå toppen her, og paddle med hund og sekk foran, eller venner eller andre. Så i praksis så kan man paddle denne over kortere distanser for 2 personer. Ikke noe problem. 1 person med hund og ryggsekk, ikke noe problem. 2 personer med 2 halvstore ryggsekker går også helt fint. Bæreevnen der i massevis. I tillegg så ser dere også at den har masse festepunkter, så den har 4 festepunkter bak og 6 festepunkter foran. Det for å kunne putte ryggsekken foran, og da legger man gjerne ryggsekken med bakryggen opp, og så kan man kle på seg hele packraften hvis du bare skal gå en kort distanse. Vi har også håndtak både foran og bak for å løfte packraften lett opp og ut av vann, og i tillegg så kan man da bruke det bakre håndtaket, kan man feste snor i, tau i, når du på elv med litt lite vann, men du har med deg unger eller du har ryggsekken din i packraften. Det så lite vann at du ikke kan paddle. Da kan du bare gå ut, binde tau baki her, og så bare slippe packraften føre deg, og så la den gå nedover elva. Og så spaserer du bare etter. Blir det våt på beina, men sånn det. Så der har vi fester både foran og bak, så du har mer enn nok muligheter for å ha med deg ting og tang på tur. Bunnduken i packraften ekstra tykk, så den tåler mye både i forhold til skraping av stein, som vil skje når du bruker packraft en del, og ikke minst hvis du skal ha med deg hund inne i packraften. Det skal veldig mye til å få et hull i bunnduken. I tillegg til så hvis du skulle være så uheldig da, å få et hull eller få en ripe, så det lett å reparere. Både patongene, luftkanalene og her lette å reparere. Så det var packraften. Da det bare å pakke snippsekken og komme seg ut på tur og oppleve naturen fra vannet, elva, eller sjøen. Med en packraft så har du alle muligheter.